Mitt navn er Stig-André Berge. 34 år. Begynte med bryting da jeg var 3 år gammel. Vært med i 3 OL. Mitt neste mål er OL i Tokyo 2020. Jeg har en drøm om å stå på toppen av den pallen for å høre den norske nasjonalsangen. Og det er det som trigger meg egentlig hver eneste dag når jeg trener. Som idrettsutøver så er det viktig å fokusere på restitusjon, mentale, påvirke veien til resultatet ditt. Og for meg så har da Be Well-pausen blitt veldig sterkt verktøy, som gjør at jeg kan koble skikkelig av. Etter jeg fikk barn, så vet jeg aldri hvordan neste økt blir. Og derfor så må jeg være så utrolig seriøs når jeg er på trening, men også utrolig seriøs når jeg kobler av mellom øktene. For jeg vet liksom ikke om jeg får 8 timer neste natt. Med Be Well-pausen så får jeg restitusjon, jeg får massasje, og jeg får mental trening.